Oh, hei! Bli med Haslundgutta på tidens eventyr. Vi skal ta det helt ut, lage masse stemning og ta fjure helt løs på målet i Stavanger, hvor vi skal slå Nærbø, Viking og Elverum. Bli med! Sit down, buckle up and chill out! And bring out the popcorn. Der. Du, nå er alle gutta samlet på Dolly Dimples. Her er det stor kos og stemning, og vi skal spise masse god pizza for å lade opp til kamp i morgen. Så, Adrian, hvordan er det? Nå, du filmer. Kom igjen, følg med! Her er det action med pizzaen i munnen! For neste kamp er igjen klokka 16.30. Så, mellom der, så er det viktig at vi får ut et næringsfrikost. Og det betyr også at vi kommer til å kjøpe bananer og sjokolademelk imellom kampene. Så når kamp 1 er ferdig spilt, så er det bare å få ut seg litt mat, litt sjokolademelk, dusje, og så er det rett på lunsj. Så spiller vi kamp 2, 16.30. Oppmøtt en time før det her. Ok, Adrian, kan vi få en statsoppdatering nå? Ja, folkens, nå står vi her på Dolly Dimples. Gutta har nettopp hatt en alletiders middag og er veldig klare på morgendagen. Jeg tror alle her føler i lufta at det kommer til å bli seier, seier og atter seier. Stay tuned for more. Og hva er det vi skal gjøre nå da? Nå skal vi til butikken og kjøpe mer mat. For det er det en stor gutt trenger for å bli større. Pound it!